alt sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag så skal jeg ta og ha en full face med kun ett sminkemerke, og det sminkemerket jeg skal bruke er da Rimmel. Så jeg har masse produkter foran meg her som er kun fra Rimmel, og jeg gleder meg supermasse til å ta og prøve å lage en litt sånn glam fashion look, ja. Så det blir veldig interessant. Jeg har masse produkter her som jeg enda ikke har prøvd, så det her blir også litt sånn first impression på hvert fall øyeskygger og litt sånn bronzers og ja. Så det blir veldig gøy. Jeg er jo da en del av Rimmel-squaden, så jeg har jo da fått tilsendt masse produkter, og gleder meg supermasse til å ta oss og prøve ut alt det her. Om du lurer på hvor man kan få tak i Rimmel-produktene, så finnes de på Vita, enten nettsiden eller i den fysiske butikken. Og alle linker og alt sånt ligger under infoboksen, så det er bare å sjekke det ut, og der er også linkene til alle produktene jeg bruker i denne videoen. Ellers er det ikke så innmari mye mer å si. Jeg gleder meg supermasse til å ta oss og prøve å lage en look ut av dette her, og husk å legge en liten tommel opp, abonner på kanalen min, da blir jeg superduper glad, og så kan vi egentlig bare kjøre i gang med sminkelooken. Det første jeg da starter med er da Insta Fix & Go. Dette her er da en primer og setting spray, så jeg bruker den her både til å prime ansiktet, og samtidig som jeg også da setter sminka mi etterpå. Så lukter den så godt. Neste jeg bruker er da Rimmel sin eneste primer. Jeg synes at den hvertfall fukter og liksom gjør ansiktet veldig deilig da, til resten av sminka. Så den her har jeg allerede brukt opp en av, så jeg måtte kjøpe meg en ny, fordi at jeg synes at den er så sinnssykt digg, og jeg bare liker den skikkelig godt. Så den her er hvertfall, ja, en av mine favoritt drugstore primers. Det som er fordelen med Rimmel er at produktene ikke er så dyre, og de er liksom så bra. Det neste jeg pleier å gjøre da, er i hvert fall når jeg er liksom rød, sånn som det her, så liker jeg å color correct det, så da skal jeg bruke Rimmel sin sånn Insta-kolleksjon. Det der er da Conceal and Correct, så da tar jeg som regel bare den grønne og legger det der hvor jeg er rød. Og dette her er egentlig bare for å jevne ut den røde fargen da. Så da bruker jeg bare en concealer blending kost. For å bare dra det liksom ut sånn at det toner ned liksom det røde i ansiktet mitt da. Nå som det er gjort, skal jeg ta og dekke over kvisene. Og da bruker jeg Hide the Blemish. Dette her er da en concealer-ting som skal dekke kviser. Og jeg synes at den dekker egentlig ganske bra. Den har veldig god dekkende, og er veldig fin til nettopp det å dekke kviser da. Jeg har den der ulempen med at når jeg får en kvise, så bare blir det et stort sår, og det er så stygt. Nå skal jeg ta oss og gå med foundations. Dette her er da tre foundations. Dette her er da Lasting Finish, 25 Hour, Breathable, Match Perfection, og så er det Wake Me Up. Jeg tror jeg går for Wake Me Up, for jeg synes at den er så deilig å ha på. Dette er da mest naturlig min favoritt foundation. Så da tar jeg bare litt på kosten og dabler rundt i ansiktet. Og siden jeg allerede har lagt den der grunnbasen da, med color correcting og alt sånn, så er det veldig viktig å ikke dra det ut, sånn at det blir borte. Jeg pleier bare å dabbe det her liksom på, hvertfall der hvor jeg har lagt concealeren og alt sånn, så ikke det blir dratt ut da. Neste jeg skal ta og gå over med da, er min favoritt concealer. Jeg bruker den her hele tiden. Dette her er da Lasting Finish 25 timer breathable concealer. Og jeg synes at den er supergod. Den er så lett. Så når jeg tar den på, så pleier jeg som regel bare dabbe det på med fingeren. Nå som jeg liksom har tatt det ordentlig på, så tar jeg bare en beauty blender og dabber det liksom over for å ta opp det overflødige da, det som jeg ikke trenger. Nå så skal jeg sette ansiktet, og da tar jeg og bruker settingpudret som er Stay Matte Powder. Og dette her er da i fargen 003 Peach Glow. Da bruker jeg egentlig bare en liten kost, legger det under øynene. Dette her, jeg legger det her i hvert fall under øynene, sånn at ikke det skal crease seg. Nå skal jeg ta og konturere litt, og da bruker jeg Rimmel sin Insta Duo Contour Stick i medium. Og så for å konturere litt på skinna, så bruker jeg palettet deres. Dette her er da Conceal & Contour. Dette her er fargen 030 Dark. Og da tar jeg og bruker både den mellomste og den mørkeste, bare for å konturere. Yeah! Og så bare blender vi dette her ut da. Nå skal jeg sette resten av ansiktet, og da bruker jeg det transparente Insta Fix & Matte. Så da tar jeg bare det på en stor fluffy kost, og legger det liksom, tepper det igjen da, jeg drar det ikke på. Fordi at da drar jeg bort mye av resten av sminka da, det som er under. Så
hånd, matt og fin. Nå som jeg har tatt og satt hele ansiktet, så skal jeg ta og gå over med noe av det som jeg synes er noe av det viktigste i sminken, og det er da øyebryn. Jeg skal ta og bruke Brow This Way. Dette er da i fargen Dark, I think. Ja, dark brown. Noe jeg pleier å gjøre da, er både å blande den litt sånn pomaden og øyebryns... Hva heter det? Øyebryns pudre. For å lage en slags tjukk pomade, om dere skjønner. Og det å se på bryn to ganger, det kan jeg føle er litt kjedelig. Jeg vet ikke om det bare er meg, så jeg tror vi bare liksom bare spoler til at brynene mine er ferdig. Og så for å ta oss rett opp litt under øyebryna, tar jeg bare litt mer av den concealeren. Den fort! Bare retter vi opp litt under her. Og når jeg er ferdig å ta oss og legge på brynene da, ja, legge på brynene faktisk. Når jeg er ferdig med bryna, så pleier jeg å ta og sette på en øyebrynsgelé. Dette er da Brow This Way Brow Styling Gel. Og det bare legger jeg oppå bryna, sånn at de liksom holder seg i den formen jeg vil at de skal være i da. Ok! Jeg tror jeg har lyst til å ta øynene nå, så da skal jeg ha en litt sånn first impression, for jeg har aldri brukt disse produktene før. Så da skal jeg ta på Magnify's Eye Primer for å prime til øyeskyggen. Så... legger jeg det egentlig bare på med fingeren, og så tapper vi det bare på. Og så setter vi det da litt med sånn settingpudder. Og nå skal jeg ta og bruke to forskjellige paletter. Dette her er da Color Edition og Nude Edition. For å lage liksom basen, så skal jeg ta og bruke Nude Edition, for den har mest nude farger. Nå skal jeg ta og gå over litt med denne fargen her, og legge det som en grunnbase, sånn transition color base ting. Se, så mange fine farger. Da tror jeg jeg skal ta og gå over med litt av denne fargen her, og litt av den. Og legge det opp i creasen, og dra det litt lenger opp også. Ok, nå så ser det veldig ekstremt ut, for meg i hvert fall. Og da bare blender vi dette ut med en helt ny kost. Nå skal vi ta og gå over med den fargen som jeg bare falt helt på dusk for. Og det er da denne fargen her. Litt sånn... rødaktig, fin farge. Og den tar vi og legger opp på øyelokket, og liksom drar den litt opp mot creasen, og blender den sammen med da den andre. Nå skal vi ta og gå litt mer inn i dybden inni creasen, så da tar jeg og går over tilbake til nude-palettet, og tar den mørkebrune fargen her, og legger det sånn akkurat inni creasen. Og nå skal vi ta og cut out the crease. Da går jeg over med litt mer concealer og den tynne concealerkosten som jeg hadde i sted. Hvor er den? Og da har vi tatt og cut out the crease. Og nå skal jeg ta og bare legge på litt sånn skimmer. Og da bruker jeg dette palettet her og går over med denne fargen her. For jeg synes at den var veldig fin sånn champagnefarge. Nå så skal vi ta og bare ta siste finish på øynene, og da tar jeg og bruker denne her. Og nå skal jeg ta og bare plassere inn i creasen for en ekstra sånn shimmer cutout. Og det kan vi dra ned inn i hjørnet her også. Nå skal vi ta og gå over med litt contour, highlighter og bronzer. Så det første jeg skal starte med er da en bronzer som heter Natural Bronzer. Men da tar jeg og bruker den som er i fargen 027. Sundance. Den her har litt sånn skimmer i seg, så du får litt sånn glowy look. Den er superfin til å ta og bare blonse opp huden, og du får liksom en sånn fin sånn glød. Nå skal jeg ta og gå over til litt konturering, blush og highlighter, og da er det en sånn trio her. Dette her er i fargen Golden Bronze, jeg tror det er den mørkeste. Ja, dette er den mørkeste Golden Bronze. Nå skal jeg ta og konturere litt, og da bruker jeg da den midterste fargen, som er en kontorfarge. Sånn, ta da, voilà.
contour. Nå skal jeg ta litt blush, og da er det litt glød i den her også, så den er kjempefin til det. Den legger jeg bare sånn forsiktig litt oppå the cheekbone. Og så går jeg bare over med den midterste fargen her igjen da, og konturerer ned for meg en sånn, egentlig bare en helt vanlig blendingkost, øyeskyggekost. Nå skal jeg altså gå over med det siste da, som er litt highlighter, og da bruker jeg bare en highlighterkost. For å få øynene mine til å poppe litt mer, så skal jeg ta og gå over med den der fargen her igjen. Den litt sånn rødaktige fargen, og den skal jeg ta og legge under øynene. I think my face is done, men da er det bare litt grann eyeliner igjen, og mascara. Ok, så da skal jeg også bruke den eyeliner her, Scandalize Precision Micro Eyeliner, så jeg tror den er ganske bra. Men jeg får helt pakken av å ikke se meg nærme nok. Så er det bare det andre øyet da, å få det likt. Det er jo alltid det største problemet. Så, mine kjære venner, så er det fiks opp i det. Jeg vet ikke om det går en gang. Hvorfor klarer vi alltid uret det der? Ok, vi får la det gå. Nå skal vi sette på litt vipper, og så er det mascara, og så er det straks ferdig da. Og så er det bare å koble disse her sammen. Nå så er hvertfall vippene på. Og det siste jeg skal ta oss og gjøre da, er bare å ta på litt mascara på dem. For å koble de fake sammen med det ekte. Den mascaraen jeg bruker her er Wonderful Mascara med Argan Oil, og jeg synes at den her er sinnssykt bra. Og får liksom klumpefrie og fine vipper. Absolutely love it liksom. For å ta så prøve å lysne litt opp under bryna, så skal jeg ta og bare gå over med en sånn øyebrynspenn. Jeg tenker at siden jeg har så voldsomme øyne, så holder jeg leppene mine ganske nude. Og da bruker jeg Stay Matte Lip Color. Bare mørkne det litt, sånn helt ytterst i kantene, så går jeg over med en litt mørkere. Ser ikke pent ut? Og så bare blander jeg dette her sammen da, for å få en litt sånn volume-effekt da. Aller siste finish da er litt setting spray, og da går jeg over med den samme Insta Fix & Go. Sånn, dette her ble da den ferdige sminkelooken, og jeg håper at dere synes at den ble innenfor. For å være full face med kun ett sminkemerke, så synes jeg at den ble overraskende bra. Og jeg kunne gått sånn her liksom til fester, og når jeg skulle være litt ekstra fin. Jeg synes at alt egentlig bare satt veldig fint på, og Rimmel har blitt mitt favorittdrugstore-merke, og jeg synes at alt fra hud og øyne og lepper er liksom helt on point. Og jeg synes at hele den ferdige finish-looken her ble ganske gjennomført og bra. Ta og legge en liten kommentar på hva du syntes, og gjerne hvilke Rimmel-produkter dere liker å bruke. Da blir jeg i hvert fall kjempeglad og gleder meg til å lese hva dere liker. Under infoboksen så står absolutt alt av linker og favorittproduktene mine og alt sånn. Det står under infoboksen. Så bare sjekk det ut. Uansett så var det ikke så veldig mye mer jeg skulle si. Så jeg håper at dere likte i hvert fall denne videoen her. Så om dere gjorde det, så husk å legge en liten tommel opp og abonner på kanalen min. Da blir jeg super duper glad, så snakkes vi senere i den neste videoen min. Ha det!